Ja, det er det. Ja. Vi trener døgnet rundt, så det har vi trent i månedsvis på dette showet her. Mm. Og man trener både dag og kveld, så det er mange timers arbeid bak et sånt show. Ja. Ja. Du, jeg tror vi skal bare sette deg i gang, jeg. Fordi det der gleder oss veldig til. Det er litt kaldt, og vi frykta jo at det skulle begynne å duske regn eller noe annet sånn ekkelt. Men det så ganske bra ut. Det er fantastisk. Det ble jo kjempebra vær til slutt. Så vi ønsker egentlig å skape noe nytt og unikt innenfor scenekunst i Norge. Og det er det vi har lyst til å levere til dere i dag, og i helgen. Mm. Herlig. Du, vi kan by på kværfjordkake når vi kommer tilbake, så her, det er bare godstaker her. Det er veldig gøy, altså. Men aller først, show de vida med et liten smakebit, skal vi si det? Ja, en liten smakebit. Ja, vær så god. Tusen takk. Underneath the city lights, there is a life you know about, where rules don't apply, no. And you can't keep a good girl down. Show.